Jesus, dette her ble... Jeg lander midt inne i kjernen oppe der. Nei. Der er det mye lut, og der er det mye lut. Nei, jeg går på det her. Hvor faen ligger det mot han ikke? Det er flere flink. Men der er det bare å kunne springe. Jeg kommer i hvert fall bort da. Ok, det var ikke meg. Det var ikke meg heller. De er her. Tok armene hans. Han er super low. Hopp. Da han så var low. Jeg har drept en kar også. We are chillin' now. Takk! Slapp han, fyrt i faen, langt vekk jeg var. Bare fort på besøk, ja. Same shit. Nice. Good boys. Good job, boys. Helvete, det var jeg... I am repairing myself, and I'm up here. Ja, det var du. Er noen akkurat som har R301? Nei. Nope. Ah, jeg tar den i hvert fall med meg. Handle receiveren. Yeah. There's a sentinel over here. Come and get it! Oi, folk. Don't shield them! Nei. Stykke vekk fra dem, ja. Er det igjen? Er det inne? Der. Jeg så bare en lifeline, men... Oi, han stikker av da. Ja, han er? Ja, han er oppe i fjellsiden. Jeg hittet han, 18. Oppe i fjellsiden, hvor? Oppe i her. Takk skal jeg føre teamet sitt, vet du. Oi, en i den jævla pipa her. Åh, jeg hittet han på 60. Ente. Yeah, han skal treffe oss. Det er helt umulig. Skjønner faen ikke hvordan Shredder er klar over. Vi snakker, Asker. Ok, der fikk jeg noen opp. De har sikkert teammitten der. Pusher meg? Jeg er langt vekk fra dere. Hvorfor er du det? Why you be doing that? Oi, her er det faen her, Trine Leine, ja. Ja, da er jeg. Da er jeg gull gang med den. Sikte hadde gjort seg, da. Det var mye som hadde gjort seg. Dobbelt tap, det skal jeg ikke ha. Great, already inside the ring. Det går opp på oppsiden her, jeg. Jeg er på toget, men jeg springer bare gjennom for å se... Det var Blue Shield her. You don't need it anyway. Her er det folk. Ok, jeg tar det litt chill. Jeg er langt vekk her. Ja, jeg hittet han bare så vidt. Jeg er 350 meter vekk. Skittler han på bongen. Det er 3 stykk. Alright, er det de som ble revivet etter? Tror du det? Jeg tok shieldet der nede. Hvor? Er det? Markingen til? Her. Eller om... Nå er det jo. På
Thorsen. Jævlig til granater de skulle kaste på meg da. Gass, jævlig. Yeah. Already on my mark, firing for effect. Reloading. Oscar Mike. Åh, så gikk jeg faen i den jævla. Helvete, det er jo deg og ute i det her da. Åh, jeg er faen så fuck. Åh. Jesus, den der sikter faen på meg nå. Det er fire på høyre. En oppe i tida, hoppen er. Fire white på en av den. Oi, han er rett her! Han er inne i gassen sin. Nokker han. Nydelig. Jesus, han der så jeg vant til. Da er det en igjen litt lenger oppe, tror jeg. Nei, han står nede på Thorsen. Jeg ser han faen ikke. Nice. Nice, good job, man. Det var den siste ene i skjøret. Jeg har meg selv en Volt-key. Cool. Veget. Volt-key. That's the shit. Helvete, jeg har rød mange. Ja, det var jo de fighter jo noen andre på, jo. Så vi må komme oss inn i ringen. Eller skal vi ta det inn av voltet først? Før ringen kommer, om ett minutt. Kom igjen, gutta. Nei, er det verdt det? Ja da. Ja, ok. For vi må jo den veien. Å, helvete, han kommer mot meg jo, ja. Use a medkit. One sec. Åja, ringen kom noen av det her, da. Ååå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 å Men jeg fikk litt damage på meg. Ja, ja. Det var godt av det. Får bare trykke på 4-tallet da. That's damage. Ja. Ja, skal vi enda lengre? Ja, vi skal bort til vårt, så vi kan egentlig bare fortsette på disse ballongene. A champion just fell. They must not be very good. Ja, der er det faen mye bra også inni det. I Volt, ja. 100%, det er folk der. Enemy spotted. Jeg går ikke derfor da. De fighter, tror jeg. Ja, de gjør det. Kan vi gå inn? Ja, ja. Jo. Faen, jeg. Alle er gøy. One down. One down. Reloading. To stykker her. Hæ, hvor faen er våpenet mitt da? To stykker, eller to teams? To... Her, rett der med meg. Get shrekt. Jeg bare ventet til den der gikk ut. Ja, jeg stod bare og ventet. Jeg synes faktisk ganske synd på deg, sjelene der, men... Sånn skjer. Er det ingen av disse Spitfire? Nå... Oh no, man. Den er inne i hvert fall. Nei. Det er masse light ammo nå, altså. Nei, heavy ammo money. Light 2. Ja. Det var godt dere sa, ammo. Faen, jeg hadde 30 guler igjen. Yeah. Hvor faen var det deathboxen du pinget på? Jeg skjønte faen ikke hva du pinget på. Ny fight. Jeg er faen klar med det. Nei, det er folk inni her. Hostile right here. Hallo? Am I... Du har folk på meg, folk på meg. Hear you stuff. Tora. Inni huset der. Ja, de er inni der. På taket. Det er en inno. Nei, nei.
Taket er uten ammo. Min har... min... Hva er det? Tappte han. Det var bare en. Ok. Da kastet jeg vekk ulten min, men fint med noen sånne... Nei, jeg har så å si like ult som deg, så... Å, oh, det er folk her. Folk er folk. Ja. Jeg synes jeg så godt på taco, men jeg vil ikke si det for sure. Det er min null. Nice. Det er Gibby da, på det ute. Nei, så er det det bak... Han er inne uten armor. I body. Ha, hva faen? Jeg, han er rett her. Er det third party, ja, eller? Nei, det er ikke han. Det er inn. Han pusher deg, Storsen. Han pusher. Det er en til. Det er han så low han andre. Han er litt til noen. Jeg er bare for å skite deg. Jeg kom inn her, det er ingen. Åh. Oh. Han er gull... Nei, jeg tar han ikke. Åh, oh, fuck. Åh, oh, satan, var jeg solo, Vega. Jeg bruker Phoenix hit. 4 sekunder igjen. Åh, oh, nå er jeg klart til å fighte. Hvor var det igjen? Oppå toppen av høyskalen. Åh, Jesus. Det er en rett nære på solen. Han knocka. Bak oss, jo. Nei! Hittet han noe 60. Kom igjen, kom igjen. Nei! Du må få tegn for døren, jeg. Jeg kunne jo faen ikke røre meg når du prøver å fitle meg opp og ta med og gå av meg inn hele tiden. Han bare gjorde alt han kunne få finne seg med, jo. Nå luter du meg da. Sneak. Åja, oh, var det deg? Da skal jeg kjøre det. Sorry, bro. Nei, det går bra. Denne her er til deg. R301 i gull der, bare. Jo, det er meg. Der står navnet mitt på. Men, ok, da luter jeg ikke deg i stedet. Ja, da var du feil, ja. Begge to var gull. Ja, bare luter du. Ja, det gjør du faktisk. Det er med masse luter da. Ja, jeg tror ikke. Jeg trenger light ammo. Du trenger light ammo? Ja, det ligger masse. Jeg ligger på meg. We be chillin. Så ingen. Jep. Er dere som kommer nå, right? Yeah. Ja, det er meg. Hehe, 400 ammo. Oi! Rings close. Faen, folk skyter jo på meg her. Ja, det var mot sør. Eller fra sør. Var det seriøst han som skjøpte meg? Han var jo... Miles away. Det er ikke noe. Hey, care package. I love these things. Ring gutta, nå må vi springe. Ja, visst faen. Who's ready to fly on a zipline? Åh, jeg har faen ikke gode våpen da. Jeg har bare 3-0 inn. Og så ser jeg akkurat sammen. Men ja, det var folk oppe på den runde bygningen, var det da? Ja, den oppe i hjørnet. Nei. Kom an! Kan du ikke være det? Det må jeg ha vært, eller? Lenger. Jeg vet ikke. Tre skål, slett. Har du bort Keenan og Thorsen? Ja, den droppet jeg. Ja. Oi! Longt opp i gokt her. Jeg er inne og pusher da, ult da. Oi, jeg har hittet 70... Ja. 72. Ult da, men han er ikke inne. Oh Jesus, han var faen i nærheten.
Den går jo rett inn i den greia da. Nei! Coming, take low. Ja, du får det godt før. Knocker han. Vi har gullskill. Jeg ser faen ingenting. Jesus da! Den der. Han er vold. Adi. Nei! Knocker han. Oi, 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 oi. Jeg bruker selfless. Jeg må heala. Da finner jeg skitt etterpå. Ja, ja, ok, ok, ok. Jeg pusher... Hei, ikke push! Det er folk som ligger rett bak. Andre lag er bak her. Jeg bør ikke bruke finner skitt etterpå, sikkert. Giving my shields a recharge. Ok, de er oppe der, ja. Ja. Giving my shields a recharge. Er det, det er ikke siste, da? I am taking fire, friends. Faen, Thorsten, ikke fight alene. Ja, men det er bare en. Ja, da er det bare han igjen, da. One more squad left. Hvor er han, Martin? Han er inne her. Inne med deg? Ja, han er inne i bygget her. Opp i andre etasjen. Han er rett under meg her. Hvis du går opp i andre etasjen, så er han rett i forbi. Nede i andre etasjen. Det er jo faen gassbomber overalt her da. Ble jeg truffet av den jævla gassen her? Nei, vet du faen jeg går ned. Nei! Det er jo ingenting. Jeg ser faen ingenting av den jævla gassen her. Bare jeg sto opp på taket, bare satt og kikket, faen! Yeah. Jeg hittet han som faen, og jeg tok hele skjoldet hans. Men han sto i hilt, da. Jeg tok skjoldet hans, og han sto på taket og siktet på dere, for jeg kom fra siden hans. Så kom jeg ikke nærmere nok før han så meg. Helst ikke det damage, gutta! Jeg er jo faen lite, men... Rolig, rolig, sier jeg. Men, sjokk, altså... Det var 20 kills. Det har vi faktisk. Det er en tredjedel, det. Det er... Hello, YouTube. Det er ikke dårlig, kanskje.